Jennifer Lawrence var ofte skryt på den røde løperen, men mandag var det motemist for den vakre skuespilleren. 23-åringen får slakt for sin hvite Dior-kjole. Snittet var lite flaterende, og de multifargede paljettene minnet om non-stop. Elizabeth Banks fikk derimot skryt for sin flotte gule ballkjole fra Jason Wu, og Jenna Malone imponerte I sin røde flapper-kjole.